Alle sammen skulle ikke gå på den kampen. Ja, du måtte ta bilen. Kanskje vi skal hive det ut. Jeg ønsker at jeg tuta og var så jævlig irritert I stas, men det gikk så jævlig seit for meg. Det var jeg som drev og tuta bak det. Jeg hører det. Spatt I verden. Der kan du se at du kommer I rett tid. Vent da, jeg skal gå inn her da. Vi får en runde etterpå her for det. Få en runde her. Pappa, var det bare det? Det var bare det. Det var bare 2 sekunder. Du kjempefast. Det er spennende med neste. Jeg spiller. Ja. Pappa, neste onsdag. Det ble sist gang. Ja, ene sa han var tommer, og så har han fullt feil.